Ja, da står vi utenfor Miljøhuset i Finnbergparken. Akkurat nå er det gjerdet inn på grunn av en festival. Da får man jo litt arbeidsro, så det er greit. Her dyrkes det litt, både av oss i kommunen og enkelte beboere i området. De har noen av de kassene som er i utkanten. Vi kan jo ta en liten runde. Jordskokk er et tema som går igjen rundt husene her, rundt huset. Det dyrkes i beboerkassa nå. Og noen har jo veldig fine blomster i kassene sine. Så det er jo fint å se. Alt er fint å se da. Her har vi noen busker. Se hvor de bærer da. Ser ut som. Denne så jo ikke så fresh ut. Så jeg luka rundt den. Den var litt sånn gjengrodd. Og så blandet jeg litt kaffegrut med kompostjord. Og la på rundt. Og så litt flis oppå der igjen. Så får vi se da hvordan det går med den. Det er jo... Ja, det er noen frukter her også. Man kan se. Så er det litt forskjellige husker da, og trær. Her er vel sånn svartsurbær, aronia. Så den vekser jo godt og trives. Det finnes jo noen frukter her også. Jeg tror det her er pære. Og her er det ingenting. Det som er litt artig da, at det treet her, som har omtrent velta og knekt, og da har fått noen fine provisoriske krykker her. Her er det omtrent 30 pærer på den. Jeg lurer på om jeg skal ta av noen av de aller minste, sånn at den har sjans til å få fram noe. Vi får se. For her er det jo et stort og flott tre. Ikke noe frukt. Her har vi en åker. En god del ugras. Men det er sådd mye også. Så det blir spennende å se om det kommer opp noe særlig av det som vi har sådd. Så er Arva stemmor fra Birkelunden. Det er jo artig, men veldig mye arbeid. Fordi skal det holde seg fint, så må det knipes. Knipe, knipe. Tess mer du kniper, tess mer blomstrer det. Og det er damme som sa til meg. Det stemmer jo det. Så jeg satt ut noe... hva heter det? Tagetes og ringblomst, som hadde sådd inne i huset. Og revamarant. Den ser litt sånn huslet ut. Den har heldigvis et stort skilt. Og her sådde vi nylig nepa og reddik. Og det er så nylig at jeg ikke kan se noe enda. Eller... Nei. Det er en stor jobb med luking her også, og det er ikke mulig å få perfekt. Vi har jo noen plantekasser som har stått nok så urørt i flere år. Og så her blir det etter hvert en god del grønnkålfrø. Her er det et tre jeg må ta ut. Det er noe med det da. Prøv å unngå at vi får så veldig mye trær. Her er en beboer som har fått lånt en stor kasse. Han har mye spennende på gang her. Beboerkassen rører vi ikke. Samme av hvordan det er. Det er et sterkt prinsipp. Men det er lov å se. Det er for alle.
Så det er flere sånne pæretrær, spesielt rundt omkring her. Så har vi det aller heldigste, som er drivhuset. Skal vi snikke oss inn der? Ja, det har jeg lov til. Her dyrker vi vassarv. Man får jo en sånn tanke. Der kom døra. Om at det å stelle med planta, det er jo en koselig jobb. Men faktum er at man springer rundt fra det ene til det andre i en vill fart og tar det som er absolutt nødvendig. Og vassarv kommer ikke nødvendigvis så helt på prioriteringslista. Her har jeg bare sådd litt, sånn, litt erter og litt solsikka, og så har jeg satt ned noe tagetes her også. Men her så er det physalis. Det er det de kaller brown cherry. Ja, det blomster. Og så er det gresskar, patipan. Og så er det aubergine. Og gresskar, patipan. Patison white custard heter den vel egentlig. Og her har vi en tagete som har vokst seg veldig fin. Og det ser ut som at jeg har sådd. Jeg vet ikke, jeg har hørt med. Jeg har sådd noen andre tagetes her også. Ville det her, er det den der disco red eller noe? Sitronbasilikum. Den er litt syrlig. Ikke noen ny favoritt for min del. Og gresskar. Patipan. Se. Det blomstrer. Men det er samme greia som hjem, at enn så lenge så er det bare handblomster. Så selv om dørene står i drivhus, så er det jo, det er jo like kaldt på natta inni her som det er ute, tenker jeg. Her fiksa vi opp da, det var jo ødelagt for evige stykker, med veldig mange av veggplatene var revet ut, og folk har herja inne her, og tagget på bakveggen. Det mesteparten av det er tatt. Og her, jeg tror at det er et ferskentre. Skal vi se. Nå klarer jeg. Der ja. Så var det. Det var noen som sa aprikosa. Så jeg har hørt både aprikos og fersken. Jeg er selv ikke sikker, men jeg har aldri dyrket noe sånt før. Altså. Det var ikke det, det var ikke jeg som har ordnet med det treet her i utgangspunktet. Det har jeg tatt over. Så det er ikke så mye da, det er litt. Jeg så en som plukket av veldig mye fersken av et ungt tre for at de andre skulle få det bedre. Det er ikke noe vits her. Her er det kanskje, ja, jeg ser kanskje 10 stykk. Hei! Her kommer en vakt som holder med festivalen. Og her har vi noen bærbuska. Urot. Ja, jeg må nesten la den stå, så ser jeg den til neste gang jeg er her. For den må ut. Den trenger ikke å være her. Da er det jo ganske mye stikkelsbær. Ja, det er stikkelsbær alt, eller? Stikkelsbær er litt sånn, ja, det skal være heldig hvis folk lar det være i fred til det modnes. Så tar de alt for tidlig. Det er greit å ta noen bær her når man går forbi. Noen få, bare for å smake på. Men det er ikke alle som tenker sånn. Noen tenker jeg skal ha alt før det er modent. Se her, ja. Her er solbær.
Det er jo fint. Her er det jo noe mynte da. Det vokser jo godt, som mynte skal. Så har jeg reddet noen planter fra hundeparken. Den skal oppgraderes, pusses opp. Så jeg tok ut noe akeleie. Og en som ikke var så happy for flytting. Det er sådd kjørvel. Både spansk kjørvel og vanlig kjørvel. Og jeg tok med noe kattemynte også, ja. Og så sådd jeg fennikel der. Så det er litt sånn chaos gardening, som de sier. Litt av det, og litt av det, og litt av det. Og de beddene her, de er 7 år gamle. Og det begynner jo å merkes. Så det må repareres, alt sammen. Men man må jo så og sette ut planta når det er tid for det. Hvilken vei skal vi gå? Vi kan ta litt her. Jeg trodde at halve beddet var jordskokk. Tok litt feil. Jeg satt ned knutekål. Så det er litt konkurranse mellom knutekål og jordskokk inni her. Og vassarv. Og så hadde vi 5 maiskorn. Så de har havnet oppi her da. Mini mais. Så, ja, vi får nå se hva det blir av det. Her er det et kirsebærtre. Og her blir det jo en del kirsebær. Så det har jo vært. Det har jo vært pollinering her i hvert fall. Vi sveiper over til hjertesalaten. Og her er Lollo Rosso. Og grønnkål. Tagetes. Litt forskjellig. Og her sånn, har vi sånn her. Persille sånn her, ja. Stemmer det. Ja, det er gruspersille. Og så hadde jeg noen blomkarsjefrø. Hva er det for noe? Vet ikke. Så det trykker vi ned i jorda. Se hva som skjer. Se det jo, du kan jo si. Ja, ugras. Men hvis det er en fin blomst, en grei og fin blomst, så får den veks. Her er Lollo Rosso. Jeg har sett sprekere salat. Men juni har jo vært så kald. Og enten så er det noe grillavdyrking, eller så er det noe potet som ikke ble tatt opp fra tidligere, fordi her kom den. Og oppå der. Og det beddet her har jo ikke blitt bearbeidet i år, så da bare tok jeg noe jord og la på. Så den ble hyppet i hvert fall. Så det kan jo være fint for dem. Ja, jeg har bønner også. Det er litt sånn. Ja, noen bed har jeg ikke holdt på med, og noen har holdt på med. Her er jo sånn ganske greit luka. Og hva skjer her? Her skjer det bønner. Også noe ugras med litt stå da. Ja, så det kommer jo opp litt. Ja. Så det er noe jeg må jo egentlig ordne med noen stativer og sånn, for at noen av de her blir litt, skal bli litt høy. Og så er det noen som er sånn buskebønner. Jeg har veldig liten erfaring med å dyrke bønner, så vi prøver å se hva som skjer. Da skal vi begynne å litt sånn på det her da. Engsnille. Er det ugras? Ja, det var det. Men så vakre. Det må jo få være. Så er det flerårige grønnkål. Og litt av hvert. Her er vi.
noe liv? Hvorfor ligger den oppå jorda? Og jorda er så hard, kjenner seg ikke nedi. Skal vi se om den har lyst til nedi. Eller så kommer den til oss til tarn, ja. Det er bra sikkert. Fordi det er gråtrost og svartrost her. Ja. Får vi se da. Ja, jeg tror den skal ned, ja. Det kan jo være at den har blitt dratt opp av en tråst, og så kommer jeg og forstyrrer. Ja, nå har jeg jo lagd en åpning til undergangen. Den er i underverdenen. Så, nå må vi se da. Det finnes jo noen sånn flerårsbedd. Med litt urter og litt blommer borti her. Plasteklager. Og jeffer. Vaffel og litt sånn. Jonsok, rød jonsokblom. Ja, ta vannet her. Og så. Nå er jeg der, ja. Den skal ut blomstre før i slutten av juni. Så det har blitt sagt at på grunn av mai var så varm, så har den blomstret for tidlig. Skal vi se. Den lager sånn der. Skal den er oppe. Det var litt vanskelig å fokusere på akkurat det da. Men jeg synes det ser ut som det er med frø oppi der. Så. Åh. Ja da, det er frø. Så den tar da. Det er en til. Frøsanking er jo stikke en viktig del av dyrkingen. Her er det jo noe ringblomster på gang. Her er det min egen vintersådde dill som jeg satt ned. Noen har vært opptatt på start. Altså, det er fem dillplanter. Jeg har jo sådd mer nå, men det synes jeg var frekt. Det er ikke å smake bittelitt. Å ta alt, det er bare sylfrekt. For den verbena, jernurt, blomstret. Det er en del pipeløker som er mine egne vintersådde. Jeg har liksom ikke tatt av noe særlig det. Tagetes, johannesurt, litt forskjellig. Ja, fint. Sommelsar, det der da. Så den gjør vel ikke flereårig. Den er jo kun for i år. Og her er salviebedde. Jeg var sent ut med å få rydda i, så det var liksom var meldugg og mugg og alt mulig annet så gærent. Men jeg fjernet alt det døde. Nå ser den frisk ut. Her har vi en ikke spiselig. Det er stokkrose. Det var ingenting igjen egentlig oppi det bedde her fra den som står i fjor, men den sprer seg jo det her. Så på utsida så fant jeg noen som satt oppi der. Nå ser jeg at det er en til som er gjort der. Så den jo kan jo reddes da.
Så er det noe eføy. Den ikke så så fresh ut, så jeg klippet vekk alt det døde. Så jeg tatt med praktvindel hjemmefra, for den hadde jeg ikke plass til. Og nå, så kan den jo komme seg opp der. Nei, nå må jeg begynne å avslutte her. Her er det jo noe syre. Hovedsakelig, her er timian. Så er timianbedd fra i fjor, men det var en del som ikke overlevde. Så har jo sådd noe nytt, og både inne og direkte oppi her. Så det er å håpe om at det er mer som skal komme opp. Og så... Jeg tror det fungerer an egentlig, som går på de der skiltene her. Pimpernel. Jeg har ikke noe kjennskap til, men det lå noe frø inne i miljøhuset, så da tenkte jeg at det prøver vi. Så får vi se da. Det ser noe litt artig ut. Det lever den rund blomst. Røven og bringebær. Så også syre da, den der Bloody Sorrow. Den er veldig pen. Og så løpstikket. Her har det jo vært ganske lite jord. Jeg hadde rent vekk det meste, så jeg har lagt på ny jord. Nå synes jeg faktisk den har vokst seg til ganske bra. Så er jo det flere av de stemmorene som jeg har arvet. Så ja, det må knippes. Den dagen man gjør tida til det. Da er vi tilbake. Da har vi bygg. Man har kompostbinga og åkeren. Og nå har vi hele. Og i de beddene som står her, så er de jo som innunder tak, som her må man passe på at de får nok vann. Her er det jo ertel, hovedsakelig. Nok av bønner, tror jeg. Men hovedsakelig ertel. Så er vannet nå da. Den klarer seg over helga. Skal vi finne en blomst og avslutte det? Har vi sånn stankstorkenebb eller noe sånt? Nei, ja, vet ikke. Det er en rosa inn. Ok. Takk for nå.